Hei sånn, jeg heter Carlotto, og velkommen skal du være til den videoen her som tar for seg det tredje kapitlet i boka, nemlig systemet. Her skal vi se på de store linjene knyttet til hvordan spillet fungerer. Kapitlet består av 29 sider med regeltekst og eksempler, hvor de bakerste sidene oppsummerer kapitlet i en punktliste og et flytskjema. I denne videoen så forholder vi oss til oppsummeringen, og så tar vi frem utsnitt av kapitlet ved behov. Helt grunnleggende foregår spillet som en samtale hvor temaet er vikingtid. Siden dette er et rollespill, har også deltakerne i samtalen noen forhåndsdefinerte roller. De fleste av deltakerne i samtalen er spillere. De styrer hver sin sagahelt, det vil si hovedrollene i historien. Den siste deltakeren har rollen som skald og fører fortellerstemmen i spillet. Med ansvar for alt rundt sagaheltene, det vil si beskrive omgivelser, presentere biroller og hindringer. Rytmen i samtalen veksler mellom fritt spill og scener. I det frie spillet flyter samtalen uten særskilt fokus eller rekkefølge. Kanskje man prater om spillverden, rollene, fortida, fremtida eller noe helt annet. Men etter hvert så dukker gjerne opp noen spørsmål som man ønsker å besvare, eller et tema som man ønsker å utforske videre. Etter spillegruppen blir enige om hva, så danner dette grunnlaget for en ny scene. For eksempel, la oss si at en av spillerne styrer sagahelten Asgeir Blodøks. I løpet av det frie spillet så finner han ut at Asgeir er på vei hjem etter en lang sesong ute i Viking. I forlengelse av dette så stiller han seg spørsmålet, er egentlig gården min og folka som bor der fortsatt i god behold? Nå som jeg har vært så lenge borte, mener jeg. Med dette som utgangspunkt setter skalden en ny scene, slik at vi kan besvare spørsmålet. For å sette scenen, ta skalden utgangspunkt i tre spørsmål. Hvem er med? Hvor er vi? Og hva skjer? Scenen bør inspirere til handling og presentere potensielle hindringer, eksempelvis som det her. Vi ser Asgeir komme ut av det mørke skogholtet nede i dalen. Noen pilskudd der fremme ser vi gården, hovedhuset på toppen av bakken og det lille huset ved siden av hvor trellene vanligvis holder til. Men du legger også merke til en stor ansamling mennesker på tunene der borte ved hovedhuset. Noe er trolig på gang. Hva gjør du? Scenen er satt og definerer den tematiske rammen for det som er i ferd med å utfolde seg. Så er det spilleren sin tur til å fortelle hva Asgeir gjør. Innenfor scenens rammer og spillets kontekst kan han egentlig gjøre hva han vil, og det er dette som er magien med rollespill. Det er ikke noe manus som forteller oss hva som skal skje videre. Vi reiser inn i det ukjente. Når noe i scenen er usikkert eller farlig, så kaller vi dette for en hindring. I møte med en hindring triller man terninger for å prøve å overvinne den. Man får suksesser ved å trille 1, 2 eller 3 på terningene. I dette spillet bruker vi rollespillterninger som har alt fra 4 til 20 sider. Får man like mange eller flere suksesser som hindringens målverdi, mellom 1 og 5, så lykkes man. Får man færre vil man mislykkes, og det fører med seg en konsekvens. For eksempel sier Asgeir Blodøks, som nå ser folkemengden der fremme. Jeg fortsetter å gå behersket mot gården, men vil forsøke å gjøre meg til kjenne ved å blåse i hornet mitt og stanse hva som enn foregår. Hver gang noen bruker begrepet forsøk, er det et signal på at terningene skal tale. Et forsøk er både rollens handling og en prosedyre hvor spilleren og skalden samarbeider. Den består av 4 trinn. Først beskriver spilleren formålet med handlingen, hva man ønsker å oppnå dersom man lykkes. I dette tilfellet gjøre seg til kjenne og stanse hva som enn foregår der borte på gården. Så velger spilleren ut 3 terninger, forankret i rollens egenskaper, ferdigheter og ressurser. Disse bør underbygge formålet, og i dette tilfellet kan eksempelvis mæle, stridsledelse og blåsehorn være aktuelt. Mer om rollens oppbygging og detaljer i neste video. Basert på konteksten i scenen setter skalden nå en målverdi mellom 1 og 5, hvor 1 er lettest og 5 er vanskeligst, som rollen må overvinne for å få til det den ønsker. I dette tilfellet setter skalden målverdien på 3. Til slutt må terningene tale, og treffer man 1 på en terning, så kan man trille den om igjen. Dette kalles for en fyljeterning etter den norrøne ånden fylja. Antall totale suksesser danner grunnlaget for utfallet av handlingen. Med nok suksesser vil man lykkes, og hva som skjer da har spilleren allerede bestemt gjennom formålet med kastet. I dette tilfellet vil opptøyene på gården stanse, da blåsehornet til Asgeir bryter gjennom kaoset. Men dessverre får Asgeir bare 2 suksesser, og det er 1 for lite. Det betyr at forsøket mislykkes, og skalden vil nå presentere en konsekvens.
At ingenting skjer, det strengt forbudt. Så historien vil trekkes videre i en retning som ikke nødvendigvis like gunstig for sagahelten. Det hele tar en uheldig vending. Skalden driver scenen videre. Asgeir blåser i hornet og gjør seg til kjenne. Men dette ser ut til å oppbildne folkemassen. Lite knippe skikkelser bryter ut av folkemengden og kommer løpende ned bakken mot deg. Når de nærmer seg, ser du at dette er magre treller som holder klubber og verktøy som slagvåpen i hendene. De ser sinte ut og virker klare for å gå til angrep. Hva gjør du nå? Asgeir blir rent forbanna når han skjønner at dette er et slags opprør. Han vil forsøke å lære trellene som kommer en lekse ved å gi dem juling. Skalden har satt målverdien for å hamle opp med disse til 2. Asgeir triller terningene, men får ingen suksesser. Og uten suksesser så vil konsekvensen være at det er Asgeir som får juling og tar 2 livskraftskade. Men når terningene svikter, og man i ferd med å mislykkes, så kan man reaktivt endre utfallet ved å offre av rollens reserver på ulikt vis. En måte å gjøre dette på er å brenne tæl. Sagaheltene sitter på en slags indre reserve som de kan tappe av i krevende situasjoner. Asgeir brenner derfor av sin tæl, sin indre drivkraft, og mobiliserer fram 2 suksesser. Dette kommer til syne gjennom at han synes det er smertefullt å se trellene i en såpass dårlig forfatning, og det føles heller ikke særlig bra ut å denge de opp, men han ser nå på det som et nødvendig onde. Han lykkes, og tar seg videre opp bakken, der han møter en mengde sinte treller. Nå lurer spilleren til Asgeir på følgende. Se om de har fått tak i noen av familiemedlemmene mine? For å svare ja eller nei på et spørsmål som dette i scenen, ting som er utenfor rollens kontroll eller påvirkning, så tester man haminje. Med 1-3 på terningen står lykken rollen bi, men på 4 eller høyere vil svaret på spørsmålet ikke være i rollens favor. Asgeir tester sin haminje og får 6 på terningen, og dermed har folkemassen fått tak i familien hans. Dermed fortsetter skalden. Trellene har allerede brutt seg inn i hovedhuset og overfalt bror din og hans familie. Trellen som virker å være lederen i gruppa holder en kniv mot halsen hans og skriker at de nå må gi dem bedre kår og dele av maten sin, hvis ikke så vil de drepe dem. Hva gjør du nå? Siden lykken vendte ryggen til, så ble det plutselig litt mer utfordrende. I forlengelsen av det så spør Asgeir, hvem er egentlig denne trellen? Da svarer skalden, jeg vet ikke helt, men la oss spørre nornene. For når man ønsker flere detaljer knyttet til det som foregår, så kan man godt bare finne på ting i farta, men trenger man litt inspirasjon, eller vil legge svaret i skjebens hender, så kan man spørre nornene. Skallen triller da 2 tisida terninger, som utgjør en T100, på noen av birolletabellene i Spør nornene-kapitlet. Da får skallen følgende svar, orm, djerv og truende. Basert på dette sier skalden, du kjenner ham godt fra før, dette er trellen Orm. Han er djerv, og nå desperat, og er blitt betydelig tynnere enn sist du så ham. Atferden er tydelig truende, og det virker som han står bak orda sine. Hva gjør du nå? Asgeir vil nå forsøke å roe ned gemyttene. Han henvender seg direkte til Orm, og prøver å appellere til fornuften. Han sier at dersom de eskalerer det her, så vil de bli nidinger og jaga som dyr. Til døden tar dem. Samtidig så inviterer han også Orm inn i hovedhuset til å bli med på et familieråd, slik at de kan finne ut av det hele. Skalden setter målverdien for å få til det her til 4. Og selvfølgelig så svikter terningene på nytt. Siden utfallet nå i ferd med å mislykkes, så kan dette bli katastrofalt. Så da er det med andre ord på tide å introdusere en ny måte å endre utfallet på, nemlig brenne av rollens vyrd. Man offrer av fremtidens leveår og vil dø yngre, for å kunne trille terning på nytt og potensielt lykkes i øyeblikket. Asgeir triller nidingterningene på nytt, som nå gir nok suksesser, og han lykkes. Gemyttene roer seg, massen av treller trekker seg tilbake til trellhuset, og Asgeir med familien og Orm går inn i hovedhuset. Scene slutt. Nå som formålet med scenen er innfridd, og vi egentlig har svart på spørsmålet vi startet med, så går vi tilbake til det frie spillet med en ny kunnskap som påvirker samtalen videre. Vi vet at folka som bor på gården er i live, men at det har vært magre tider og at det er dårlig stemning. Kanskje neste scene tar for seg dette familierådet inne i hovedhuset? Hvem vet?
I starten av denne videoen så nevnte jeg at det ofte flere deltakere med i spillegruppa. Noen ganger så det naturlig at flere av rollene, eller alle, er med i samme scene, og andre ganger ikke. Det kan jo hende at de på hver sin kant og gjør hver sin greie, at vi på en måte spiller parallelle historier. Denne gangen så var det Asgeir sin tur. Nå har du forhåpentligvis en litt bedre forståelse knyttet til hvordan dette spillet foregår. Neste video vil gå litt mer i dybden på rollene og sagaheltenes reise. Hvis du vil varsles om når denne eller andre videoer kommer ut i fremtiden, så bør du abonnere på kanalen. Ellers setter jeg veldig stor pris på kommentarer i kommentarfeltet eller andre tilbakemeldinger. Inntil vi ses igjen, farvel!